varme, flatt vann og... Man må ikke så mye. Lukten av saltvann og frihet. Jeg legger til hvor som helst her. Ja, vær så god. Skaken har jeg lyst til å reise til. Det har vært et kult mål. Drømmen med den roen, stillheten og friheten. Er du hyggelig selv, så er folk hyggelig tilbake.